God morgen, og velkommen til en ny vlogg. I dag reiser vi på høydesamling til Italia. Og jeg har startet dagen med en kort spennstøkt I kollen I trappene før avreise. Og det den beste starten på dagen. Altså, nå klokka 7:50, og jeg straks hjemme, ferdig tjent, og skal reise til flyplassen, og føler at jeg bare har vunnet dagen. Så uansett hvor lang dagens reise blir, uansett hvor lang tid det tar med båtene I München, så har jeg en bra dag. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. It is an end, such a crazy man, beautiful, beautiful world out there. Første dagen. Oi, du har kledd deg godt, ja. Litt oppstartsproblem I badet her. Skal jeg ta med staver? Eller ikke? Jeg tror jeg dropper staver. Så mange valg. Din går båt dit, den du går ned til... Altså... Hva synes du, Ragnhild? Første gang I Lavazè. Den der må man nesten ta som jeg tenkte en gang. Vi var ikke oppe på distanse en gang. Hei. En av de bedre dagene på jobben. Ja, vi må gå opp der. Ok, se nå. Der. Helt mistenkt jeg en. Kommer to norske jenter opp. En halv meter fra veien. Ok. Men vi kan jo spørre da, de som ser på vloggen her. Dette dilemma som vi har diskutert så mange ganger I dag. Når det kommer til tissepauser. Ida, hun setter seg langs stien. Det gjør jeg også. Begge setter seg langs stien. Men forskjellen at jeg setter meg med på en måte rumpa vekk fra stien. Mens Ida snur seg og setter seg med rumpa til stien. Så hun tenker da at hvis ikke hun ser andre, så ser ikke andre henne. De ser bare hele rumpa hennes. Hvis jeg tenker at hvis jeg ser på folk, men gjemmer liksom rumpa, og man sitter så ser man ingenting. Hva tenker dere best? Nå skal vi endelig få det store svaret her. Magen som fall. Ja, så teknisk tror jeg ikke jeg Men man får skrive det under. Idas teori, som en slags strutsteori, at hvis du stikker hodet I sanden, så det ingen som ser deg. Eller min teori, som da, hvis det da kommer noen, så må man bare se dem dypt I øya, og stå I det, og så snur de seg vekk. Hva tror du, Ragnhild? Nei, jeg på din side. Det på min side? Ok. I hvert fall at det på tide å gi seg. Eller hva, Ida? Nå føler jeg sånn, nå har fletta løsnet, hjelmen på snei. Jeg har begynt å tenke på hva det til lunsj. Patrik har lagt ut en sånn tonekt. Vi har gått først igjen og har vært med klassisk motpakke. Og så rundt og rundt I utløpet her, skate. Og så startet vi på 25. Og så måtte man skjøtte fullt ut på 25. For å gå på 24. For å gå på 23. For å gå 1 på liggende, og så bytte til stående. Jeg kjempet på slutten. Stod syret på skive 1. Det bare oss gulte som her. Guttet jo seiser. Det der faktisk. Du kan vinke over. Se
ser faktisk ut som det litt skyer I Sveitser I dag, altså dere. Ja, søtte. Jeg koser ja. Meg med det. Kjipt for dem å ikke være her, for her skinner jo selvfølgelig sola, for her fint. Shit. Ok, her bor vi da. Det vanlige hotellet vårt, men nå vi, hvor mange det som bor på hotellet nå? Det jo da fire jenter og to, eller en trener og en fysio. Hele hotellet har vi for oss selv. Og Milena har hengt opp da det norske flagget, selvfølgelig. Siden vi her. Så vi føler oss veldig velkomne. Guilty as charge. Vi skal en av oss Her på Ida og jeg. Her har vi. Noen har med seg mer sko enn andre da, for å si det sånn. Ja, altså jeg skjønner jo at jeg fikk overvekt. De her. De her har jeg ja. De var jo veldig viktige å ha med, faktisk. Disse her også var veldig viktige å ha med. Noe av det beste ved å være på samling at det seriøst maks 10 minutter siden forrige film fra stadion ble filmet. For nå kan man bare suse på rulleski hjem, hoppe I dusjen, ta en veldig kjapp dusj, og så kommer man da til dekket bord. Og her har vi da, på dagens meny, har vi noe svinekjøtt. Vi har noe blomkål, vi har noe pasta, her det også litt sånn forskjellige pastatyper, plain, litt salser, pesto, og så har vi masse gode italienske skinker, mozzarella, litt dessert selvfølgelig, og så også oppskåret frukt, altså hvor ofte det du kommer til det her hjemme liksom. Og her. Altså, jeg føler at jeg lager gode lunsjer hjemme, men det liksom ikke... Det ikke på dette nivået jeg disker opp. Akkurat ferdig med Deval her I høyden. Og I dag var også TV2 her og filmer oss. Fordi de skal begynne å sende skirsting til vinteren de også. Deler 50-50 med NRK. Og det jo da, føler jeg puster som et esel. Og de bare skal filme sånne kule dronevideoer og sånne ting. Men, da det jo utrolig god trening I å bare stå I seg selv. Gjennomføre det man hadde planlagt. Helt støkt. Done right. Det faktisk ganske sjukt, men den lille plassen her, ikke rundkjøringen, har alt man trenger. Vi har rulleskiløpet, vi har masse fjell å løpe I, et lite styrkerom ned der, noen slinger der, spinningsykler, vanesykler om man vil det. Man får egentlig trent absolutt alt man vil her. I en bitte lille rundkjøring på toppen og passe. Jeg bare får på litt film her nå før det uværet der borte blir å nærme seg. Det spøker. Bare sol. Spøker jeg på regnkapsen I tilfelle. Helt genialt. Og vi på vei opp til den hytta der oppe. 5 timers fjelltur. Og vi ikke engang halvveis. Men det går fint, for Ida og jeg, vi har alltid masse å snakke om. Nå made it. Bare se her nå. En liten shoutout til Garmin. 2671 sier den. Hvor høyt det her? 2671. Det ganske imponerende. Og det ikke sponset. Det bare... imponerende. Jeg nevnte jo I forrige vlogg disse stolene mine som skal trekkes om, som Trygve har klaget litt på at jeg ikke har blitt ferdig med, og som jeg pusses ned, og, ikke sant? You know, prosjekter jeg tenker, det blir jo ikke noe vanskelig, og så tar det litt lengre tid enn man har tenkt, og så videre, og så videre. Men denne gangen her kom jeg på en genial idé,
Fordi når jeg hjemme, så det kanskje liksom ikke det jeg har mest lyst til å bruke tiden min på. Så tenkte jeg sånn, på samling har jeg jo masse tid til overs. Jeg tar det med dit. Så jeg har da tatt med meg disse trekkene her, som da det som skal rundt stolryggen. Og jeg har tatt med meg også en stolrygg, sånn, for å ha noen mål. Jeg har med meg liksom knappenåler, ja, heklenåler, for jeg driver også hekler en bøttehatt, og litt nåler og alt sånn. Og så har jeg da fått låne en symaskin av Milena, som driver hotellet her. Denne faffen her. Og det tror jeg moren hennes sin gamle. En skikkelig gammel traver, men den duger, og jeg så fornøyd nå. Fordi se her. Altså. Etter litt prøving og feiling har jeg altså funnet ut av hvordan man skal spole undertråden. Så jeg kan bruke den tråden jeg har med som undertråd også. Og det skal faktisk ikke mer til enn det for å gi meg enorm mestringsfølelse. Og hvis noen lurer på hvorfor jeg alltid får overvekt på flyet, så jo blant annet dette en av grunnene. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there.